Good morning! It's Friday! Now I'm going to school. I'm gonna have economy and ML. I'm so excited. So, keep it up! Look at this! Hei, hei! Nå har jeg kommet på skolen, og nå skal jeg se hva elevene jobber med i økonomi og markedsføring. Hei, hei, jenter! Hei! Hva driver dere med? Vi driver med markedsstrategi. Hva er det for noe? Det er en plan for hvordan du skal måle markedsmål. Og ja, det går ut på å finne hvilket marked man skal satse på. Hvem som er målgruppen, og hvilke behov de har, og hvordan man skal selge produkter. Ok. Ja, og nå jobber vi med markedsstrategien til Påskeskjeden. Ok, hva er det for noe? Påskeskjeden er en ski- og snowboardkonkurranse for junior. Okay. Og nå er det jo, finner vi målgruppen, og målgruppen er de som er født mellom 2011 til 1997. Ja. Det kan ikke du forklare meg, Anniken. Hvordan skal vi tilpasse påskeskjeden til målgruppa vår? Siden det er så variert alder, så må jo løypene være tilpasset for de forskjellige alderne, både røyene og hoppene og alt sånn. Og så blir vi også, eller de blir også tilbudt gratis produkter, sånn som for eksempel pølser, hettegenser, brus. Ja. Ok, ja. Akkurat. Det synes jeg sikkert barna er litt stas da. Ja, det tenker jeg. Ja? Jeg vurderer å melde meg på. Ja. Så det er det dere driver med altså? Ja, det er det vi gjør. Ja, så gøy. Takk skal dere ha. Hei, hei! Hei! Hva driver dere med her da? Vi driver med reklame til Påskeskjeden i år. Og Ola her, han er en av sjefene, så han skal snakke litt om hva som var bra i fjor og hva vi kunne gjøre bedre i år. Ok. Hei. Vi har kjøpt inn bedre genser i år, fordi de genserne som vi hadde i fjor ikke var helt optimale. Så da har vi kjøpt inn, hvis du vil se her, så vi kjøper inn de her, som er litt bedre kvalitet, sånn, så har vi gulfargen der, for at det er jo et påskearrangement. Ja. Og så har vi jo forskjellige sponsorer som gjør at vi får en inntekt, og da skal vi jo ha forskjellige logoer her og sånn da, som gjør at vi tjener penger. Ja. Og så skal vi jo bruke Instagram og Facebook og Snapchat enda mer for å reklamere arrangementet. Ok, så sosiale medier generelt da? Ja, det skal vi. Ja. Og så har vi lyst til å spre budskapet om påskeskjedd enda mer og få ut navnet. Så vi har vurdert å gå til innkjøp av bannere. Noe jeg allerede har ordnet, ja. Så de henger der og der. Åja, så det her har du fikset, Fredis. Ja. Så fine de var da. Jo, takk, takk. Men Fredis, så kult hadde ikke vært hvis du kunne stått i bikini eller noe sånt med bannere og så holdt den foran sånn. Det hadde vært dritkult. Det hadde ikke vært kult, fordi det er ulovlig reklame, for det spiller på sex, og det er veldig kundediskriminerende. Så det skal vi ikke gjøre. Ok. Noen forslag av meg. Ok. Men vi finner sikkert et bedre sted å henge av. Ja, vi har jo noen ideer, eller? Vi kan henge av. Greiene på Torpo. Den gjestegården, ja. Den veggen som ligger rett ved veien, ja, der alle kirker forbi og ser. Ja, da ser du mange av alle de som kommer hjem til påskeferie eller på vinterferie. Ja, så er det noen vinterferie til Oslo nå, alt sammen. Ja. Det er veldig drått. Vi gjør det. Det er bra jobba, jenter. Let's do it! Ja, men det her var veldig bra. Det virker som det har det gøy. Ja, det er utrolig gøy. Ja, så bra. Takk, takk. Hei, hei gutter! Hallo, hei så. Hva driver dere med? Vi setter opp et budsjett for junior påskeskjed. Et budsjett er en oppstilling av hva en virksomhet forventer å få i inntekter og kostnader i løpet av en viss periode, eller et arrangement som vi driver med. Da. Og et budsjett sier noe om virksomhetens planer, og kan sies å være et slags planlagt regnskap. Ok. Ja, og så hensikten med budsjett er jo da å få lagt gode planer som er uttrykk for bedriftens målsetting. Og det kan også brukes som et verktøy for å avgjøre om man skal gjøre en investering eller et tiltak. Ok. Ja, så budsjett handler om å finne de ressursene en bedrift har til rådighet, og planlegge det på en best mulig måte, da, så du får et best mulig regnskap til slutt. Ok. Ja. Så et budsjett kan da settes opp etter tidligere års regnskap og erfaringer og forventninger til hva som skal skje i den kommende perioden. Mm. Akkurat. Bra, gutta. Og dere to,
Kan vi vise et eksempel på budsjett? Ja. Her har vi tatt to forskjellige år, og 2017 og året i år. Da ser vi at vi har inntektene vi budsjetterer med å ha, så kommer det opp diverse kostnader under, så finner vi ut hvor mye vi sitter med til slutt. Skjønner. Så da er det egentlig, dere setter opp et oppsett før dere vet hva dere har brukt for, altså. Stemmer det. Veldig bra. Det er kult. Det er kult, ja. Da. Er det gøy, eller? Ja, det er veldig gøy. Ja. Ok, dere har ansvar for regnskap. Ja, nå er jo skjøden ferdig, og vi synes det gikk sykt bra. Men likevel så må vi jo se på hvordan vi har brukt pengene våre. Så da lager vi et regnskap, som dere ser her. Så det vi gjør er at vi da ser på kostnadene våre, hva slags, eller hva vi har brukt penger på, og inntektene våre. Hva vi har tjent på, for å se om vi går i overskudd eller underskudd. Ja, og hva er egentlig kostnadene våre? Vi har i hvert fall brukt penger på gensere, høyttalere, film, kiosken. Ja, og så har vi jo hatt en kafévert. Og dommerpanelet. Ja, og reklame og nettside og parkbygging. Men så har vi jo fått noen inntekter også. Sponsorer blant annet. Ja, og deltakerkontingent og kiosken vår. Veldig bra. Så da ser det ut som dere har god kontroll. Vi har lagt inn dette her en stund, og så ser vi at ja, vi går 5000 i overskudd faktisk. Oi, ja. Grattis. Jo, takk. Ok, nå har vi nettopp fått noen grupper til å forklare litt hva ML og økonomi går ut på. Det som du sikkert har skjønt er at vi kan knytte ting som skjer i hverdagen opp mot fagstoff. Velg ML, velg økonomi. Ha en fin dag.